Show me something, crackhead. Så kommer armen også. Da det Nøkleby Svendsen selvfølgelig som inn og forsyner seg. Ja, mot sin gamle lagkamerat Tommy Kristiansen. Det Svendsen som sier fra at det ikke greit. Og forsvarer seg selv og laget her, Nøkleby Svendsen. Det må vi kunne si da, når vi har sett disse slåsskappene her før. Det Kristiansen. Ja, og dette selvfølgelig populært for Norge fansen som står rett ved der. Tommy Kristiansen må gå også. Kommer med noen håndgester mot Norge fansen der, Tommy Kristiansen.